Hei, da har vi kommet til oppgave 4.2 B, C og D. Vi skal da løse disse oppgavene. Og disse oppgavene er litt mer sånn koblet mot hva tolkningen av den deriverte er også. Noen av dem. Først så skal vi finne ut hvor denne funksjonen f av x er lik 1 tredjedel x i tredje minus 4x er flat. Altså der den verken stig eller synk. Flat. Og flat betyr at stigningstallet er 0. Og stigningstallet i et punkt, det er jo den deriverte. Så oppgave B her. Først så må vi da finne den deriverte i punktet x, som er da stigningstallet i det punktet. Så den deriverte av funksjonen er da følgende. 1 tredjedel. Og så da tar vi og ganger med 3 da. X 3 i minus 1. Minus 4 derivert av 4x. Det er bare 4. Som er da lik. Her kan vi stryke 3-tallet. Så får vi da x i annen minus 4. Så vi fant nå da et generelt uttrykk for stigningstallet gitt et punkt på grafen. Og det punktet da for x. Nå skal vi da finne de punktene hvor denne deriverte har stigningstall 0. Det vil si altså at denne uttrykket her skal være 0. Men legg merke til, når er df dx 0? Jo, det er når dette uttrykket her er 0. Så vi skal ha den lik 0. Men x i annen minus 4 er lik 0. Det er det samme som at x i annen. Så her kan vi da, sånn, det er det samme som at x i annen er lik 4. Og det er det samme som at x er lik pluss minus 2. Så funksjonen er flat ved pluss minus x er lik, altså x er lik pluss minus 2. Så oppgave C. Vi skal da bare rett og slett finne den deriverte av s av t. Og igjen her så skal vi da trene å bruke Kjellers omskrivning. Så s deriverte av t er da lik. Og nå skriver vi bare om Kjellers omskrivning med en gang. 3t i annen med minus foran i eksponenten. Minus 2, 3. 2t opp i de minus tredje, pluss 3t opp i de minus fjerde. Og da skal vi da ta den deriverte av alt dette her. Sånn. Ja, mangler. Okay. Det jeg da også kan gjøre er å bare skrive den apostrofen der inn i det uttrykket her. Det er også en annen måte å skrive den deriverte på. 3 ganger minus 2 er minus 6. Alt det er oppe på hovedformen her. T minus 2 minus 1 er minus 3. Minus 2 minus 3 er pluss 6. T minus 3 minus 1 er minus 4. 3 ganger minus 4 er minus 12. T minus 4 minus 1 er minus 5. Igjen da så kan vi godt skrive om igjen til den formen vi hadde oppgaven i. Så her får vi da minus 6 t i tredje pluss 6 t i fjerde minus 12 t i femte. Så skal vi da se på oppgave D. Og oppgave D, da skal vi finne tangentlinja til funksjonen f av x er lik x i minus x i annen, pluss 5x minus 4 for punktet x lik 2. La oss først bare prøve å tegne opp, skissere kjapt hvordan den funksjonen der ser ut. Så vi da tegner opp et koordinatsystem. Jeg er ikke så nøye på hva som, altså 1, 2, 3 og sånne ting. Jeg har lyst til å bare se formen for å skape en intuisjon om hvor igjen.
Vi ser kjapt at hvis vi setter x lik 1 her, så får jeg 0. Minus 1 pluss 5 minus 4 er 0. Så jeg har 1 her, så 0. Hvis jeg setter x lik 0, så får jeg minus 4, så da er den her en plass. Så den går som det her. Ok? Så dette er funksjon f. Så f av 2 er cirka der. Så denne er bare en rask skisse, som sagt. Og hva er det vi skal finne? Jo, vi skal finne ligningen for den tangenten der. Og vi husker at for, ikke forrige øvingstime, men den før der, så gjorde vi dette her for hånd. Husker dere det? En litt lang oppgave, hvor vi da skulle finne ligningen for tangenten. Men med den deriverte nå, så ser vi det at det blir mye lettere. Husk at i det punktet her, dette her er da x lik 2. Da er det greit å vite hva y er for noe. Altså hva er høyden her. Så hvis vi setter inn 2 her, så blir det minus 4 pluss 10 minus 4. Det blir pluss 2. Så vi er her oppe i 2. Så vi har et punkt her, og det punktet er x lik 2, y lik 2. Så det vi trenger for å skrive ut den linja der, husk det at den er da på formen y er lik a gange x minus x1 som er 2, pluss y som er 2. Så dette er da ligninga for en linje, hvor a er da stigningstallet. Så det kan jeg da skrive opp. Tangenten i punktet, da fant vi at det var 2 da. 2. Da kan jeg da skrive y er lik a som er stigningstallet, men stigningstallet er den deriverte i det punktet. Så a er lik f derivert i punktet 2. Sånn. Gange med x minus 2 pluss 2. Husk at dette uttrykket her, det er da ettpunktsformelen for en rett linje. Ok. Så tangenten i punktet 2, 2, det er da gitt ved y er lik f derivert i punktet 2 gange x minus 2 pluss 2. For vi fant ut at høyden her var 2. Så det vi trenger her er jo den deriverte av funksjonen f. Så den deriverte kan vi da først regne ut. Den er da gitt ved den deriverte av dette uttrykket her. Så det er da d, dx minus x i annen pluss 5x minus 4. Sånn. Og nå kan vi derivere hvert ledd, og alle ledder er på hovedformen, så dette her er ganske enkelt. Det er minus 2x i første, så dette blir minus 2x pluss 5. Husk å bare stryke x'en når vi har kun x. Og konstanten blir alltid 0. Der er det jo. Flott. Når vi nå skal finne f derivert av 2, så må vi da sette inn for x lik 2. Så f derivert i punktet 2, det er jo da lik minus 2 gange 2, må du bare sette inn her, pluss 5. Minus 2 gange 2 er minus 4, pluss 5 det er 1. Så stigningstallet her er 1, og det stemmer sånn cirka. Og da kan vi da sette rett inn for tangenten. Da får vi at tangenten er y er lik 1 da. Som er bare x minus 2 pluss 2. Sånn her, for vi har jo bare 1. Men minus 2 pluss 2 er 0. Så dette her er x. Så y er lik x er da riktig. Og der ser vi det at den her går gjennom origo der. Så det stemmer sånn grovt.